Kom igjen. Kom igjen. Uff, det er akkurat før i dag. Inne i skogen er det nesten ikke snø. Å, herregud. Satan! Altså, det var dyktig trygg! Så den pisset. Så den pisset. Som en full mann. Altså, flink trygg! Du er flink, du, hæ? Da har vi noen å gå her nå og ture i lag. Herregud. Vi fikk enda snøkke oss i losen. Du, hva, du er blitt helt rå, trygg. Hæ? Du er blitt der så helt rå, du. Jeg er så flink, jeg. Ja! Jeg er så flink, du, var. Nei, det var flink, jente. Grattis, Robert. Å, herregud, jeg er skjelven i føtteren. Når den kom bortover der, ja. Jeg kjente jo bare stod så der skallen. Uff. Ja. Å, herregud, jeg trodde den skulle gå videre bortover der. Det var så sykt når den stod der og ventet på. Ja. Så tvinget tre meter bak, så begynte den å labbe videre som startet. Så da gjorde du hele tiden stående, satt det tre runder her. Dette er fjerde runde når jeg kom hit. Å, tvinget, han har suttet bestandig her og ventet, og hun har vært sånn 1-2 meter bak. Ja. Jeg tror jeg er en hånd, ja. Du er flink, du, Tvig, ha. Du er dyktig, du. Du er standhaftig, altså. Yes. Noen ettermiddagsrav. Alle raven vi har falt er ettermiddagsrav, og sånn ture så fint. Det er ettermiddagsjakt på rype, det er ettermiddagsjakt på rev. Det vi skal slutte å stå så tidlig opp, det her er bare tull. Ja, helt enig. Jeg går opp dit og henter den. Ja.
en hanne. Asj, for en revlukt. Hvor svær den ser ut. Ja. Uff, det var artig. Du har så blitt helt råtvig. I den tunge snøen her. Ja. Så du er med om pappa.